Hud mot stålstrenga. Den improviserte dynamikken er alltid den sterkeste, og mørkere er lysets mor. Jeg liker blues. Jeg vekser opp med blues. Blues-sjangeren står stødig her i landet, og alle de tre årets fantastiske nominerte bidrar sterkt. De nominerte er... De nominerte i kategorien blues er... Billy T-Band, For Reckoning. MK's Marvelous Medicine, For MK's Marvelous Medicine. Pristine, For Reboot. Top of a mountain that can turn you to ice. Take a left on the highway. Her skal jeg oppleve. Vinneren i kategorien blues 2016 er MK's Marvelous Medicine. MK's Marvelous Medicines bluesy og groovy gitarrock tar Blues-Norge med storm. Dette er trioens første spillemann. Wow, jeg må holde litt på meg. Tusen hjertelig takk. Dette er sinnssykt. Tusen takk til alle som har trodd på oss. Tusen takk til publikum som kommer på konsertene våre, og ikke minst kjøper plater. Tusen hjertelig takk til familie og venner som finner seg i livsstilen vår og lidenskapen vår for musikken. Tusen takk til produsenten vår, Yngve Sætre, som bringer fram barnet i oss og kreativiteten. Joa Haaland, grafikk til platen, og selvfølgelig vår kjære venn og manager Gaute Singstad. Tusen hjertelig takk. Vi hadde ikke vært her uten deg. Og selvfølgelig, jeg har lyst til å sende en takk til min far. Så ja, tusen hjertelig takk. Jeg håper dere er med videre på eventyret.